Velkommen til statssekretær Andreas Motsfeldt Kravik i Utenriksdepartementet for Barth Eide i Arbeiderpartiet, og du har jo også bakgrunn som jurist, og dette blir interessant når vi skal diskutere dagens tema. Og velkommen også til advokat og tidligere politimester Ragnar Hatlem, som har vært forsker på Politihøgskolen og skrevet en bok om Israels folkerettslige legitimitet. Vi skal i dag ha en debatt om nettopp dette forslaget til lov om handelsforbud med israelske bosetninger i Palestina. Men jeg tenkte vi kan starte med deg, Andreas, om du kan fortelle litt om dette forslaget til loven. Hva er dette her for noe? Hva er det som skal forbys? Overfor hvem? Og ja, hvis du kan legge litt ut om den, sånn at vi vet hva vi snakker om her. Ja, takk, og takk for invitasjonen til diskusjon både til deg, Henrik, og til Ragnar, som stiller opp om et viktig tema for oss, og muligheten for oss å kunne fortelle litt om hva vi jobber med. Bare for å understreke, da, dette er ikke et lovforbud som er trådt i kraft. Det er nå på høring, så vi kommer til å få innspill helt sikkert fra veldig mange, både som støtter forslaget, som ønsker at det skal gå lenger med tanke på hva det forbyr, eller andre som skulle ha formeninger om at det bør snevres inn eller ikke eksisterer i det hele tatt. Så alt dette her er under utvikling, bare så det er sagt, så det er ikke et endelig lovutkast som vi nå diskuterer, men et forslag da. Men dette er altså da et forslag om et handelsforbud med israelske bosetninger i Palestina. Og i korte trekk så medfører da at det vil være et forbud mot innførsel av varer med opprinnelse i og utførsel av varer til de israelske bosetningene i Palestina. Det vil være forbud mot kjøp og salg av eiendom i de israelske bosetningene, og det vil være forbud mot å yte visse tjenester knyttet til oppføring av fast eiendom i de israelske bosetningene. Og også en forbud mot erverv av visse form for næringsvirksomhet som retter seg inn mot bosetningene. Så det er forbudet i kortform. Og så er det viktig å merke seg at dette er ikke et boikottforslag i det hele tatt. Det er ikke snakk om å forby næringsvirksomhet med Israel som sådan. Det er det enkelte i Norge som har tatt til orde for. Det er ikke regjeringens politikk. Det vet du godt, Henrik, og det tror jeg de fleste også er kjent med. At det er ikke den linjen vi forfekter. Men vi baserer oss jo på det som vi har snakket om tidligere, også på denne podcasten, at vi anser bosetningene som folkerettsstridige, som krenkende med helt grunnleggende folkerettslige prinsipper, og det er slått fast av den internasjonale domstolen også, at stater ikke bare har en forpliktelse til ikke å støtte opp om bosetningen, men heller ikke på annen måte fasilitere bosetningene. Og dette er vårt forsøk på å bidra til at Norge ikke har noen rolle i det bildet. Og så har vi jo sett også i senere tid at det har vært en eskalering i bosettervold og en eskalering i andre former for repressiv virksomhet mot palestinere. Så skal jeg bare avslutte med å si at omtrent 740 000 bosettere er nå på palestinsk territorium. Det er bosettere som omtrent et samlet verdenssamfunn mener ikke burde være der, men ikke har en folkerettslig rett til å være der. Og også nå har en folkerettslig forpliktelse til å evakuere området, og dette er som sagt da vårt bidrag for å i alle fall sørge for at ikke vi bidrar til denne folkerettsstridige virksomheten. Yes, vi skal jo snakke om alt dette her, men bare et spørsmål til først. Men jeg tenker på timingen. Hva er det som gjør at dere i regjeringen kommer med dette forslaget om lov akkurat nå? Nei, det er flere ting. Altså, vi har jo egentlig gjort dette i form av en frarådning som vi gjorde for et par år tilbake, som vi først la fram generelt, og så la vi fram en skjerpet frarådning med tanke på å bidra til bosetningen, men også til det vi anså som en folkerettsstridig krigsinnsats på Gaza. Og så har vi naturligvis også vedtatt åpenhetsloven, som jo er et generelt regelverk som gir bedrifter av en viss størrelse i Norge, på norsk territorium, en folkerettslig forpliktelse til å avstå fra selv å bidra til alvorlige menneskerettighetskrenkelser, men også sørge for at leverandører de bruker, eller også mottakere av produkter, bidrar til den type menneskerettighetskrenkelser. Så dette er jo en ting som Norge over tid har prioritert, nemlig at ikke vi bare skal sørge for at norske myndigheter opptrer i samsvar med folkeretten, men også sørge for at norske bedrifter, norske individer, jobber med eller bidrar til å holde oss innenfor rammen av det som gjelder av folkerettslige normeringer. Så dette er, kan du si, en ledd i den strategien da.
Men Kravik, dette her lovforslaget blir vel i så fall Norges, hvis det går igjennom da, så blir det vel Norges eneste egentlige unilaterale handelsforbund overfor en annen stat. Altså, hvorfor velger man ut akkurat Israel å ha dette særegne norske unilaterale handelsforbudet overfor? Ja, det er ikke helt riktig, men heller ikke helt feil. Altså, vi har jo, som du vet, sanksjoner mot en rekke land og en rekke virksomheter. Vi har omfattende sanksjoner for eksempel mot Russland. Vi har omfattende sanksjoner mot andre land som vi mener står bak grove og omfattende menneskerettsforbrytelser. Dette kan være sanksjoner som kommer fra FN, eller sanksjoner som kommer fra EU. Som vi vet, så er det ikke noe vedtak i FN om sanksjoner mot bosettere. Det har vært flere forsøk på det, men det har man ikke lykkes med i Sikkerhetsrådet. Det har heller ikke vært mulig å bli enige om dette innad i EU, og derfor så har en del land, ikke bare Norge, Storbritannia, Frankrike, Australia, New Zealand, Canada og en del andre land som sagt har besluttet at det er viktig å gå videre på egen hånd med ulike former for sanksjoner. Og dette er et ledd i en sånn tilnærming. Så dette gjør vi jo sammen med en del andre land, og det er også andre land som har vedtatt, og i alle fall har på trappene tilsvarende forslag som dette som vi jobber med nå. Men det er jo et resultat av at det internasjonale samfunnet ikke har klart å samle seg om effektive tiltak på akkurat dette området, at vi går videre på den. Hatlem, hva slags tanker gjør du deg om dette forslaget til lovforbud? Ja, nei, altså først vil jeg gjerne jeg synes det er veldig fint at Kravik stiller opp her. Jeg synes det er veldig bra. Vi trenger åpenhet om dette her. Dette her er noe som virkelig kjennes på kroppen blant veldig mange i hele Norge. Så vi trenger en åpenhet. At du stiller opp, statssekretær, det er flott. Veldig flott. Jeg må berømme deg for det. Jeg må jo si, for mitt ståsted så må jeg si jeg stusser på mange ting her. Jeg har jo holdt på med dette i mange år og jobbet internasjonalt også med folkerettseksperter om disse temaene i ganske mange år nå. Og vi er jo store grupper av folk som holder på med dette her, som er jurister og folkerettseksperter over hele verden. Som stusser veldig på dette her. Sant? Altså her går man inn og legger noen premisser til grunn for denne høringsnotatet som man ikke engang diskuterer, og som er ekstremt viktig. Og det man for eksempel sier her, der man legger uten videre til grunn, det er at det er en okkupasjon av palestinske områder. Og dette kunne jeg jo sikkert ha holdt på med veldig lenge å snakke om, men det stemmer jo på ingen måte. Dette er ikke noe ubestridt greier, sånn som regjeringen synes å legge til grunn. Det er snarere veldig bestridt fra kanskje de fremste folkerettsekspertene som i tillegg har kunnskaper om Palestina-Israel-konflikten gjennom veldig mange år. Hvis det er behov for det, så kan jeg nevne veldig mange av disse her. Så dette er et bestridt i aller høyeste grad. Så regjeringen bør jo og må jo gå inn i dette her hvis de skal gjøre noe seriøst. Gjøre analyse av dette, doktoravhandlinger om disse områdene som har et helt annet syn. Noen av de fremste folkerettsekspertene som legger helt noe annet til grunn. Så det er ikke bestridt, Kravik. Det er på langt nær. Dette her er absolutt bestridt. Og det burde vært en skikkelig grundig analyse på dette her. Kan jeg bare spørre hva som er bestridt? Bare så jeg er med på hva du mener er bestridt som jeg utlegger som ubestridt? Ja, for det første så er det jo dette her er ikke en okkupasjon. Altså det har ingenting med en okkupasjon her. Man har ikke gått inn i San Remo-resolusjonen. Man har ikke gått inn på Palestina-mandatet, hvor Folkeforbundet, daværende FN, altså gikk inn og ga rettigheter til Israel og til jødene med hensyn til Palestina. Det er ikke gått inn på Iustiposidetis juris, altså grensene for Israel den 15. mai 1948. Man har ikke vurdert artikkel 80 for eksempel i FNs charter,
Man legger til grunn at det eksisterer en palestinsk stat også, og det er et annet premiss som også ikke engang er vurdert i høringsnotatet. Og vi er jo mange som bestrider det enda, selv om det er 140 stater over det som anerkjenner dette som en palestinsk stat, så vil jeg jo gjerne vite hva i all verden er det som gjør at vi kan bare si det uten videre når det er bestridt. Det er faktisk mange som bestrider det. Man må jo gå da inn på for eksempel Montevideo-konvensjonen for eksempel, og si på den. Og vi som har jobbet med det der i mange år, og hatt relativt tett kontakt med israelske myndigheter og palestinere, og vi vet jo også at de palestinske selvstyremyndighetene, de er jo dessverre gjennomsyret av korrupsjon og antisemittisme og støtte til terror. Så det er forunderlig på mange måter, Kravik, og det som gjør det enda mer alvorlig, det er at her er det jo Norge som er en signaturstat på Oslo-avtalen, som heller ikke er gått inn i, og som forutsetter at det er ingenting som skal avtales endelig før de endelige statusforhandlingene er over. Så her foreligger en midlertidig avtale hvor palestinerne, PA, har ikke noe myndighet i utenrikssaker engang. Og jeg ser jo at regjeringen møter stadig opp med møter med palestinske myndigheter, som det heter. Men de har ikke myndighet, og det står klart for eksempel i artikkel 2 i Oslo 2, da, artikkel 9.5, hvor det står at rådet skal ikke ha myndighet eller ansvar på området utenrikssaker. Så jeg er litt sånn i tvil om hva tenker regjeringen på når de går inn i et samarbeid og betrakter dette her som statsråder nærmest i en palestinsk regjering. Altså, de har ingen myndighet etter Oslo-avtalen. Oslo-avtalen er gjeldende, og det er en midlertidig avtale helt frem til endelig statusforhandling. Og det som gjør det ytterligere rart, det er at palestinerne, og det kan vi kanskje komme tilbake til senere, men de har nektet å ta imot tilbud om en egen stat i alle fall 7, 8, 9 ganger. Mens Israel har hatt en policy hele veien om land for fred. Så her er det veldig mye rare ting. Dette er bare oppstarten, men det er i alle fall noen av de tingene jeg stusser veldig på. Yes, må Kravik få svare på dette? Ja, takk. Bare begynne med å si at det er veldig fint, som også for så vidt Hatlem var inne på, at vi kan ha denne diskusjonen, og jeg er helt sikker på at publikummet som lytter til og ser på dette, vil sikkert på mange områder være skeptiske til det jeg sier. Så det er veldig bra at vi kan, som sagt, ha denne samtalen. Og jeg tenker at, som også for så vidt Hatlem var inne på, det er viktig at vi ikke nå ender opp i ulike ekkokamre, at man har ulike informasjonsstrømmer som man sitter og snakker forbi hverandre på en måte som er unødvendig. For et demokrati som det norske, så må vi snakke med hverandre og til hverandre, ikke om hverandre primært, og derfor så prøver jeg å gjøre alt jeg kan for å stille opp og ta alle argumenter på alvor og argumentere basert på vårt syn. Bare så det er sagt, så veldig fint, Henrik, igjen at vi kan ha denne diskusjonen, selv om jeg vet at også du sikkert har en del ankepunkter mot noe av det jeg fremfører. Men dette er egentlig en fin anledning for meg i hvert fall til å komme med noen synspunkter. Altså, denne påstanden som egentlig er helt utslagsgivende her, veldig mye står jo og henger på det, er dette en okkupasjon eller ikke? Og da sier Hatlem at dette er et omstridt, et slags postulat fra norsk side, som egentlig er diskutert blant seriøse folkerettsteoretikere, og det er ikke noe enighet om det. Og det må jeg bare si at det er viktig at det er helt feil. Det er ikke noe tvil om at dette ikke er okkupert område. Det er slått utvetydig fast av Sikkerhetsrådet i resolusjon 2334 blant annet. Det er slått utvetydig fast av den internasjonale domstolen gjennom sin uttalelse blant annet i 2024, 19. juli, men også flere ganger. Og jeg tror ikke det finnes en stat ennå, med unntak kanskje av den israelske staten selv, som ikke anerkjenner dette som en okkupasjon.
Så et første spørsmål, for det var veldig mye her, men vi kan bare stille et spørsmål tilbake. Dette standpunktet som vi baserer oss på, at dette er en okkupasjon. Ikke sant? I 2004, da avgjørelsen om den israelske muren kommer opp for den internasjonale domstolen, så er det omtrent 300 000 bosettere på Vestbredden, hvorpå domstolen sier at det er en ulovlig okkupasjon, og de skal ut. Hva er situasjonen nå? Jo, nå er det 700 000 der. Og domstolen kommer på nytt fram. Her er domstolen 14-1, altså det betyr at du har alle dommerne, den amerikanske dommeren, den britiske dommeren, ja da var det vel ikke en britisk dommer, men du har alle dommerne enige i dette, bortsett fra Tinde vel fra Uganda, slår dette fast med enstemmighet fra domstolen, at dette er en okkupasjon som er ulovlig, og som må opphøre, og Israel har en folkerettslig forpliktelse til å evakuere disse bosetningene. Altså Israel har ikke noe på Vestbredden å gjøre, de har ingen folkerettslig anledning til å være der. Dette er slått fast igjen av Sikkerhetsrådet, av FNs generalforsamling mange ganger, men ikke minst av den internasjonale domstolen. Og som sagt, jeg kommer ikke på en eneste stat som har et annet syn enn det som jeg forfekter her nå. Men muligens med unntak av den israelske regjeringen selv, da, antar jeg. Så hvis vi kan bare begynne der, for jeg tenker at veldig mye som sagt henger på dette. Hvis man mener at dette ikke er okkupasjon, så skjønner jeg jo godt at forslaget fremstår som merkelig. Men igjen, det er ikke noe debatt om dette, bortsett fra i marginale folkerettslige miljøer. Hatle? Ja, her ligger jo, jeg vil si, uenigheten begravd. Fordi her er det to verdener. Altså det du kan si, det er et sirkelresonemang på mange måter som man ser her, og som internasjonale folkerettseksperter snakker en god del om. Og det er at man i FN, så har man for eksempel NAM, The Non-Aligned Movement, som består av 120 stater, hvis viktigste sak faktisk er Palestina-saken. Og de stemmer kontinuerlig, og dette er politikk, det har ikke med juss å gjøre, men de stemmer da mot Israel konsekvent, og for eksempel i FN, og altså generalforsamlingen og i Menneskerettighetsrådet, så har man i perioder, og i mange år, kanskje hatt dobbelt så mange resolusjoner som omhandler Israel og mot Israel, enn mot alle andre stater i hele verden. Og det burde jo få enhver til å spisse ørene kraftig. Det du nevner er en resolusjon, jeg har gått kraftig inn på den i min bok også, det er 2334. Det er en ubindende resolusjon, hvor i skifte mellom to presidenter i USA, og man har altså ikke gått inn på Sanremo, man har ikke vurdert de rettslige forholdene overhodet. Og jeg vil jo gjerne spørre Kravik også om hva i all verden er det som gjør at Sanremo, Palestina-mandatet, som skaffer suverenitet i Irak og Syria, og ellers så fikk jo da altså, hva er det som gjør at det er Israels sak som blir til, de rettighetene Israel fikk der, de blir til i akkurat samme møte som Syria og Irak for sine rettigheter til landområdene. Hva er det med Israel? Hva er det intertemporal rett? Ifølge den så må du ha en ny, gyldig rettsakt som opphever dette her, hvis du mener noe annet, og det er på en måte, og her kommer også artikkel 80 inn. Men det som, la oss ta det som jeg skjønner Kravik er veldig, som han danner grunnlaget for Kravik veldig, da, til at dette her er så opplagt. Han sier at denne resolusjonen som kom, denne rådgivende uttalelsen til internasjonale domstolen som kom 19. juli 2024, den er veldig avgjørende. Men da må man gå inn, Kravik, og så se på hva det egentlig er. Og det som er så ufattelig rart, jeg må si jeg stusset, jeg måtte lese det en gang til når jeg så generalforsamlingens spørsmål til den internasjonale domstolen,
som kom vel 30. desember, så vidt jeg husker, 30. desember 2022. Der står det at det de ønsker at den internasjonale domstolen skal svare på, det at det er de rettslige konsekvensene av den langvarige okkupasjonen av palestinsk land. Og domstolen går ikke inn overhodet og vurderer det rettslige grunnlaget for Israel, eller om det er okkupasjon eller noe sånt. Den bare legger til grunn at her er det en okkupasjon, uten å gå inn i det. Og det gjelder egentlig alle de tingene som vi snakker om her. Det er ingen som har gått inn og fastslått og gått inn i grunnlaget, og det er det hos Sebbe Tynde som Kravik nevnte om. Hun sier det veldig klart som visepresident i det internasjonale rom. Her har ikke vi kunnskaper, her har ikke vi fakta. Dette kan vi rett og slett ikke ta stilling til. Og det er hun helt rett i. Hun er vel den som har litt kunnskap om det, så hun skjønner at her har domstolen ikke kunnskap om det. Så her må man gå inn, og du kan si det der fritar, altså at de andre har avgjort dette her, det fritar ikke den norske regjeringen å selv gå inn og ta stilling til og analysere det. Og hvis man har ikke følt særlig godt med i timen, hvis man ikke vet at dette her er bestridt internasjonalt, og det er mange stater også som bestrider det, og jeg synes at det kan jeg finne og komme tilbake til. Men det er flere stater. Ja, det er flere stater som gjør det. Hvis du hadde fulgt med litt om det Haag-initiativ for International Cooperation, som består av internasjonale folkerettseksperter i Haag, så vil du se det, finne det lett på siden deres. Men hvis det er så lett, så kan du kanskje finne dem nå? Ja, men jeg skal se. Jeg har ikke så mye foran meg, men jeg beklager, men det kunne jeg ha klart da. Men du kan si, for å avslutte, altså, regjeringen kan ikke ha følt mye mer, altså det at det er andre som hevder sånne ting, det fritar ikke regjeringens egen plikt å analysere og gå inn i det og ta stilling til det. Ellers så blir det et sånn sirkelargument hvor internasjonale organ som FN Ja. Der skal Kravik svare. Det blir veldig omfattende. Jeg kan forstå når lytterne og seerne hører på dette, at man tenker at dette er innfløkt, for man viser til ulike rettskilder. Dette er ikke veldig vanskelig. Det er 2 organer i verden som kan med autoritativ kraft uttale seg om folkeretten. Og det er den internasjonale domstolen i Haag, ICJ, og så er det FNs sikkerhetsråd. FNs sikkerhetsråd har her gjort det helt klart at bosetningene er ulovlige. Dette er en okkupasjon. Det er ingen folkerettslig tvil om dette. Hatlem sier at han kan finne andre stater som ikke er enige i dette synet. Det er ikke mulig å finne noen andre stater som ikke er enige i dette synet. Hvis det er så enkelt, så ser jeg frem til at det kommer frem i løpet av samtalen. Det bør i hvert fall være mulig. Nummer 2, den internasjonale domstolen i Haag har sagt dette 14.1, altså mer eller mindre enstemmig, at bosetninger ikke bare er ulovlige, men at de må opphøre og at Israel må evakuere området. Dette her er synet, det uttalte synet nå, ikke bare til Norge og noen få europeiske land, og NAM som det ble vist til, som er en sånn alliansefri gruppe, det er greit nok, men dette er synet til Frankrike, til Storbritannia, til Tyskland, til Italia. Altså alle er enige i dette. Det som hadde vært helt fair er hvis man ønsker å problematisere dette virkemidlet med et forbud. Det kan vi godt ha en diskusjon om. Men det er ikke noe folkerettslig tvil om det. Ikke sant? Det blir sagt her at vi må følge med i timen, og at vi må gjøre våre egne vurderinger når domstolen kommer til et resultat enstemmig. Det er omtrent som å si at hvis norsk høyesterett kommer til en avgjørelse, så uansett er det bare en interessant tilleggsopplysning. Man må først og fremst gjøre seg sine egne vurderinger. Det er klart at for oss som organ, og som regjering og som land, så må vi jo først og fremst lytte til hva domstolen sier. Og hvis man inntar det synspunktet nå, at det er den ene dommeren som var i mindretall alene, som har lest dette riktig, og ikke de 14 andre, eller alle de andre landene
eller Sikkerhetsrådet, så blir dette så marginalt at det nesten, og det ikke meningen men det nesten useriøst å si folkerettslig at det tvil om dette her. Det som, hvis man skulle lagt politikk oppå det, så ville jeg sagt det at det som skjer på Vestbredden, og for så vidt også nå på Gaza, det en strategisk ulykke for Israel, og det viktig for meg også at kommer fram, også til ditt publikum, Henrik. Jeg har ingenting imot Israel, snarere tvert imot. Jeg har vært i Israel flere ganger. Jeg har stor sympati for den sikkerhetssituasjonen Israel befinner seg i. Jeg har stor sympati for det Israel på sitt beste representerer, med toleranse, med multikulturalisme, med voldsom innovasjonskraft, med økonomisk vekst. Masse innovative, kraftfulle, flinke, dyktige, etisk anstendige mennesker i Israel. Men denne delen av Israels politikk en katastrofe. Her Israel nå militært overlegen av alle statene rundt seg, det ingen som helst tvil om. Men de nå i ferd med å bli militært helt overlegne, samtidig som de strategisk og politisk mer eller mindre isolerte. Og nå de til og med i ferd med å miste USA. Dette dypt alvorlig for alle oss som opptatt av Israels sikkerhet. Og når man nå tar til orde for at okkupasjonen ikke ulovlig, som så vidt jeg bekjent, ingen stater mener, bortsett fra Israel selv, så blir dette så useriøst, og det viser hva slags gymnastikk man må gjøre for å kunne argumentere for denne delen av Israels utenrikspolitikk. Så vi må nå være faktuelle her, og vi må være folkerettslige redelige, og så må vi erkjenne at dette folkerettsstridig aktivitet. Her den internasjonale domstolen vært klar. Ingen stater kan bidra til dette, ingen stater kan fasilitere dette. Her gjør Norge vår del for å bidra til det, men vi følger ikke anbefaling som kommer fra enkelte i vårt miljø, altså i det norske miljøet, i norsk politisk debatt, som sier at vi skal boykotte Israel. Nei, det ikke vår rolle i det hele tatt. Vi ønsker næringsvirksomhet mellom nordmenn og Norge og Israel, men ikke israelere som opptrer på og på okkupert område. Og så bare en siste ting. Det også veldig viktig å være klar over at det pågår omfattende bosettervold mot palestinere på Vestbredden. Det vil helt sikkert Hatlem også problematisere, men det ikke tvil om det lenger. Det omfattende bosettervold. Det siste nå at man har klart å vedta et lovforslag som gir dødsstraff for en folkegruppe, altså palestinere, men ikke israelere, som viser at dette en stat som kommet ut av kontroll med tanke på å følge helt basale rettsstatsprinsipper. Og vi fra vårt ståsted som opptatt av Israels sikkerhet, naturligvis opptatt av å bistå en palestinsk stat, opptatt av begge dere, tostatsløsningen, vi kan ikke sitte stille og akseptere dette. Og derfor så gjør vi det vi gjør nå, med tanke på å motsette oss denne type bosetninger i form av dette forbudet. Og det mener jeg helt i tråd med moderne, alminnelig, generisk folkerett, og også i tråd med det som egentlig i Israels langsiktige interesse, nemlig at man avvikler denne bosettingspolitikken som vært en katastrofe. Hatlem? Ja. Ja, nei, det flott at vi har den samtalen, Gravvik. Det tydeligvis mye å ta tak i her, og sikkert fra begge hold her. Men du kan si, jeg kan ikke helt slippe. Hva det egentlig? Altså, Norge var signaturstat på Oslo-avtalen. Og jeg tenker, spørsmålet til Gravvik, altså der står det veldig klart at man skal egentlig, som jeg sa, man har ikke noe endelig status på noe som helst før endelig statusforhandlinger skjedd. Det regner med du, Gravvik, helt uenig med, eller helt enig med. Og så spørsmålet, altså hva det som gjør at Norge og andre stater, og for den saks skyld, går inn nå og sier at den gjelder ikke lenger? Den en avtale som gjelder fortsatt, det ingen av partene som har sagt den opp eller noe som helst. Og der det på en måte ikke noe, tanken vel at det skal skje kanskje en tostatsløsning på sikt her, når det endelig statusforhandlinger har skjedd. Men hva det egentlig med Oslo-avtalen for eksempel, som ikke gjelder lenger? Hvorfor kan Norge bare sette en strik over Oslo-avtalen?
sånn uten videre. Og hva tenker Kravik for eksempel om, han snakker om sikkerhetsresolusjoner, sant? Men for eksempel 242 og 338, de legger jo til grunn akkurat det samme som Oslo-avtalen gjør, at dette her skal skje gjennom endelige forhandlinger. Det her og så ikke nok med det, men jeg vil gjerne høre med Kravik. I Oslo-avtalen så det delt opp i A, B og C-området. Og der i C-området, der har Israel full jurisdiksjon etter Oslo-avtalen. Og det jo forunderlig da, at man på en måte, altså det mye som forunderlig her, men i 1948 så ble Israel angrepet den 15. mai 1948, det var 5 arabiestater. De klinisk rensa Øst-Jerusalem og Vestbredden for jøder. Så varte det en okkupasjon der av Jordan i 19 år, og så angrep Israel igjen i 1967, og så kom jødene tilbake til områdene, og da blir de kalt for ulovlige bosettere. Dette må du gjerne svare på, Kravik. Hva i all verden det mulig? Det står jo i Palestina-mandatet, i artikkel 6, at Palestina og Vestbredden det skal bli et sted med tette jødiske bosettinger. Det det som fortsatt gjelder. Hva det den norske regjeringen mener som opphever disse her tingene? Det hadde vært veldig fint å høre. Kravik? Ja, altså, igjen, jeg synes dette blir litt merkverdig, fordi ingen i tvil om hva som skjedde i 1967 og med seksdagerskrigen, så det helt greit. Israel ble angrepet og hadde helt opplagt en rett til selvforsvar. Det også helt greit. Men det ikke sånn at man kan da ta området som angrepet kom fra og gjøre det til sitt eget. Dette helt alminnelig folkerett. Det ingen som i tvil om dette. Det blir omtrent som å si at Ukraina som ble angrepet av Russland, da kunne ta områder av Russland og så stå i de områdene 50 år etterpå. Det ingen som mener dette som opplest på folkeretten. Og i tillegg så dette avgjort. Dette har vært oppe for domstolen. Så det som de tar opp her nå, det kunne kanskje vært interessant hvis det ikke hadde vært avgjort, men dette har vært sett på flere ganger av domstolen. Israel har ingenting på Vestbredden å gjøre, de har ingenting på Gaza å gjøre, og de har ikke noe i Øst-Jerusalem å gjøre. Dette fastslått, det ingen stat som mener det som Hatle mener nå. Jeg kan se på meg kommentar for etterpå som sier at jeg var gode argumenter for at det ingen stater som mener dette. Hatlem, fant det noen stater som mener dette? Ja. Altså, jeg har ikke sett dette ennå, men jeg har jo mer enn nok å følge med på hva Kravik sier her. Men altså, han sier at i 1967 så kan ikke en bare gå inn etter en angrepskrig og ta områder så uten videre, og sier han. Men altså, da må jeg virkelig spørre, hva i all verden? Altså, i San Remo og gjennom Palestina-mandatet så fikk altså jødene rettigheter til disse områdene, ikke bare Judea, Samaria og Øst-Jerusalem, altså det som kalles for Vestbredden, men også i Gaza. Men dette irrelevant rettskilder. Nå må du høre litt. Og i 1967, altså 1948 som jeg sa i sted, så ble de angrepet, og dette ble okkupert land fra Jordan i 19 år. Ja. Og da kunne palestinerne opprette en stat 7000 ganger, altså det var 7000 dager, men det gjorde de ikke. Men i 1967, når de angrep igjen, så tok Israel tilbake de områdene her i Judea, Samaria, Øst-Jerusalem og Gaza, som var okkupert. Og det følger også av den universelle, absolutte prinsippet, Kravik, om iuti possidetis juris, som du sikkert kjenner utmerket godt, som innebærer sånn i alle andre tilfeller at staten Israel da, de har de samme grensene den 15. mai 1948 som de hadde den 14. mai 1948 under Palestina-mandatet. Altså, hvorfor hopper dere bukk over internasjonal folkerett og så sier bare at det følger fordi at en domstol har sagt det, som ikke har tatt spørsmål og ikke har vurdert det engang.
det skjønner jeg ikke. Det lettvint, det går ikke an, og spesielt går ikke det an i et høringsuttalelse om nye straffebud, altså straffesanksjoner, handelsforbud. Ja, Kravik. Ok, altså, jeg tror det er viktig å begynne med begynnelsen her, fordi det som sagt, dette her som vi snakker om nå, det er ingen som diskuterer disse tingene i internasjonal sammenheng. Dette er helt opplagt tilfelle det jeg sier, og det er viktig at dette ikke utlegges som en mening av mange. Dette er den eneste meningen akkurat på dette området. I 1948 så kommer Sikkerhetsrådet med et vedtak, det er helt riktig, resolusjon 181, som gir en oppdeling. Så er det krig, helt riktig, og disse to områdene blir okkupert av Egypt og Jordan, helt riktig også henholdsvis. Så blir det nye vedtak fra Sikkerhetsrådet med resolusjon 242 og 381 og så videre. Enig i det. Men alle vedtak fra Sikkerhetsrådet er tydelige på at disse områdene tilhører ikke Israel. Og dette utiposidetis juris prinsippet som trekkes fram her, det er et prinsipp som handler om at staters grenser er ukrenkelige. Det er helt riktig, det er et prinsipp som er veldig viktig i folkeretten. Og det handler nett og slett om at man ikke kan gå tilbake og vise til tidligere historiske grenser for å så tvil om grenser som måtte gjelde nå. Det er jo et hovedprinsipp for eksempel for Ukraina. Da kan ikke Russland komme trekkende med gamle avtaler og si se Øst-Ukraina, det er egentlig vårt, basert på noe som ble sagt for 100 år siden. Det er ikke sånn dette fungerer. Og dette har vært oppe, ikke sant? Det er det som er viktig. Det er ikke sånn at dette er en sak mellom Kravik og Hatlem, hvor alt er usikkert. Alle har sett på dette. Altså domstolen har sett på det i flere omganger, internasjonale domstolen. Sikkerhetsrådet har sett på dette. Alle har kommet til samme konklusjon. Og min utfordring til Hatlem er rett og slett, hvis det er så opplagt at vi tar feil her, at dette er et særnorsk syn, så bør det ikke være veldig vanskelig i hvert fall å identifisere 1 eller 2 eller 3 stater som er på linje med Hatlem. Jeg skjønner at du ikke har så mye argumenter å stå i bord med, at du gjentar det spørsmålet veldig, men... At jeg har Sikkerhetsrådet på min side, hør nå, at jeg har Sikkerhetsrådet på min side, at jeg har Sikkerhetsrådet på min side, at jeg har den internasjonale domstolen på min side, som har jo sagt dette i utvetydige Hvis jeg kan få svare. Men bare argumenten min, så det er helt tydelig hva jeg sier da, at jeg sier at alle stater, ikke bare noen stater, alle stater, det har noen betydning i hvert fall, sier akkurat det samme som Norge på dette området. Hvis det er jo ikke å ha noen argumenter, da vet jeg egentlig ikke hva man skal gjøre, for det er egentlig ikke i folkeretten noe særlig mer uangripelig enn det der. Ja, men da er jo spørsmålet mitt, hvorfor i all verden kan ikke du gå inn på det jeg snakker om da? Altså, du nevner artikkel, eller sikkerhets, eller denne resolusjon 181 fra 1947, som er helt riktig. Der fikk altså araberne tilbud, eller de som kaller seg palestinere i dag, som egentlig er bare vanlige arabere, og som kuppet det navnet Palestina i 1964, og hvor FN altså begynner å kalle det for Palestina i 1969. Men tilbake, altså 181, det ga tilbud til palestinerne om en tostatsløsning. Den takket nei. Det var jo selvfølgelig palestinerne, sånn som de alltid gjør. De gjorde det i 1937, ved Peel-kommisjonen, 1939, 1947, 1973. I 1993 så er det en såkalt Hudabiya-avtale, som de kaller det. Og i 2000-2001, Bill Clinton-forhandlingene, takket de nei, hvor Bill Clinton sier at det var en historisk feilslutning av historiske dimensjoner. Og hvor Olmer i 2008 de fikk et kjempetilbud, takket nei. De takket alltid nei. Israel har ikke sagt nei en eneste gang, unntatt i 1939. Altså, hvorfor går ikke du inn på disse tingene? At de takket nei, det gjør jo at 189-resolusjonen ikke fikk noen som helst virkning. Og Utiposidetis, som du sier, det virker ikke som du helt har skjønt prinsippet. Prinsippet er at den setter opp grensene for nye stater. Grensene blir de samme som den siste administrative enhet. Det er akkurat det samme med Krimhalvøya.
den tilhører Ukraina på grunn av Juti-Posidetis. Jeg kan godt forklare det nærmere hvis du ønsker det, men Juti-Posidetis anvendelse, som mange folkerettseksperter mener, det at den innebærer på Israel at grensene for Israel er 1948, 15. mai 1948, er de samme grensene som under Palestina-mandatet dagen før. Så her må man passe på, og jeg ønsker igjen å spørre deg, hva det med, hvis du tar hensyn til intertemporal rett og artikkel 80 for eksempel i FNs charter, hva det som hva det nye rettsakter innen folkerettene som opphever Oslo-avtalen og som opphever disse tingene som jeg sier nå? Det du kan ikke bare si at dette her på grunn av at det har gått så mye tid, så gjelder ikke det lenger. Du må ha en konkret begrunnelse for at Oslo-avtalen ikke lenger har noen rettsvirkninger, og Palestina-mandatet likeså, San Remo og så videre. Det jeg ønsker at du, Kravik, Og Kravik svarer Ja, på det. altså jeg prøver å gjøre dette her nok så enkelt, fordi at det mange ting her som vi egentlig burde diskutert, som jeg tenker vi ikke kommer inn på, fordi at vi blir stående og stange i et rettslig spørsmål som for lengst løst. Det helt sikkert noen som tar til orde for det Hatlem sier av folkerettsteoretikere, men det vil også være vitenskapsmenn som tar til orde for kreasjonisme, som tar til orde for jorda flat, men dette omtrent på det nivået når det gjelder folkerett. Det ingen tvil om disse tingene. Ikke sant? Det vises her til FN-pakten artikkel 8, det vises her til gamle sikkerhetsrådsresolusjoner. Alt dette her har jo vært påberopt for ICJ, alt dette her har vært påberopt for ulike land, alt sammen avvist. Dette blir omtrent som å trekke opp gamle avtaler som 100 år gamle for å si at egentlig så har Norge jurisdiksjon over Jämtland og Herjedalen. Det ikke noe tvil om dette lenger. Og dette her, og selv ikke Israel argumenterer på denne måten lenger. Altså, så dette her, dette et blindspor. Det kommer ikke til å lykkes for Israel hvis man gjør det på denne måten, og det håper jeg at de som lytter og ser på dette får med seg. Det ingen andre stater, av noen betydning i hvert fall, som tror på dette. Vestbredden okkupert område, Israel har ingenting der å gjøre. De som bor der, nå det 700 000 israelere som bor der. I 2004 og 2005, da dette var oppe forrige gang for domstolen, så var det 300 000. Da fikk man klar beskjed fra domstolen, og man har fått det fra Sikkerhetsrådet gjennom flere vedtak, naturligvis også fra FNs generalforsamling, men det mindre viktig enn folkerettslig, men like fullt, at man skal ut derfra. Hva gjør man? Jo, man gjør det motsatte. Man bosetter flere, man lager bare infrastruktur, man lager et tosporet rettslig system som gjør at palestinere underlagt andre lover, andre administrative ordninger enn det israelere Det ikke bare i strid med folkeretten, det naturligvis også i strid med demokratiske prinsipper som helt grunnleggende, også for Norge. Så kan man gjøre to ting hvis man opptatt av Israel og Israels sikkerhet, som jeg også Man kan si at dette en helt feil lesning. Her har egentlig Israel full jurisdiksjon og vise til Oslo-avtalen, som naturligvis ikke kan tolkes sånn, men man kan lage en tolkning av Oslo-avtalen for at dette helt greit, og man kan vise til Palestina-mandatet fra langt tilbake. Ingen vil være med på det. Det igjen, det et blindspor. Det handler om her at det sporet Israel på nå, underminerer Israel selv. Israel har aldri vært så politisk isolerte som de nå, ikke bare fra det globale sør, men også fra Europa, fra Vesten og fra store deler av USA. Det en strategisk katastrofe for Israel. Og så vil jeg bare avslutte med å si, det viktig for meg at jeg har virkelig ikke noe imot Israel, snarere tvert imot. Jeg for staten Israel. Jeg ønsker at staten Israel skal få sin sikkerhet ivaretatt. Jeg mot enhver form for antisemitisme. Vi gjør alt vi kan, og vi skal forsterke det fremover for å ta vare på vår veldig viktige jødiske minoritet i Norge, også bekjempe antisemittisme internasjonalt. For ofte så ser jeg at ikke sant, jeg kan utlegge som at ja, dette noe vi gjør for å angripe jøder eller israelere. Dette gjør vi for å angripe noe som alle enige om at folkerettsstridig, og som rammer staten Israel også strategisk. Og disse argumentene som Hatlem kommer med, det ingen gyldighet rundt dette. Det ingen som tror på dette lenger. Og hvis det var så enkelt som Hatlem sier, så må det være mulig, i hvert fall nå ved bordet har vi sittet her i snart 3 kvarter, det var mulig å finne én stat i hvert fall, som mener det.
hvis dette såpass kontroversielt som det Hatlem sier at det jeg tar til ord for her. Hatlem, bare svare kort, og så tenkte jeg bare bruke de siste minuttene på litt andre tema, hvis vi rekker. Ja. Altså, ærede motpart, eller på å si, jeg er vant å opptre i retten gjennom 30 år, 35 år, og jeg har stor respekt, og dette går ikke på det Kravik eller noe sånt, men det samtidig sånn at jeg registrerer jo at du har ikke et eneste argument mot det. Du bare sier det at det ingen tvil om det, men du kan ikke gå inn på Sanremo-resolusjon, du kan ikke gå på Palestina-mandatet, du argumenterer ikke i forhold til Juti Posedetis juris og så videre. Montevideo konvensjonen og så videre i forhold til Palestina. Det masse ting her, Kravik, og når ikke høringsnotat, med all respekt, når ikke høringsnotatet engang berører det, så det i beste fall en veldig stor feil som egentlig gjør at veldig mange reagerer veldig kraftig på dette her. Kan ikke du svare på spørsmålet? Det noen som enig med deg da, Hatlem, hvis det så enkelt? Ja, jeg skjønner det. Hvis jeg så lite jeg skjønner det at det det eneste du kan si om og om igjen, men jeg kan sende det til deg etterpå, kanskje, eller noe sånt. Send etterpå. Ja. Så jeg savner at dere går inn i disse her tingene og tar det seriøst. Du kan si, man kan ikke bare si at det ikke er tvil om det, alle mener det, fordi at da blir det veldig feil. Da blir det veldig, veldig feil. Kravik, jeg kan analysere det. Dette jeg tror jeg kan forklare hvordan det argumenteres her. Ikke sant? La oss si, som et tenkt eksempel, på at det hadde vært uenigheter om Svalbard var norsk. Ikke sant? Man kunne se for seg det. La oss si det. Så går den saken opp til norsk høyesterett, som kommer til at Svalbard norsk. Så går den opp til den internasjonale domstolen i Haag, som kommer til at Svalbard norsk. Så det klart at i de prosessene, både for norsk høyesterett og for ICJ, og la oss si i tillegg, la oss si at det hadde vært også oppe i FNs sikkerhetsråd, som sa at Svalbard var norsk, så vil det ha vært argumenter oppe for at Svalbard ikke var norsk. Men de da avvist av norsk høyesterett, de avvist av FNs sikkerhetsråd, og de avvist av FNs øverste domstol, den internasjonale domstolen i Haag. Hvis det tilfellet, mitt poeng her bare å si at dette tatt stilling av de 3 autoritative organene, norsk høyesterett, FNs øverste domstol, internasjonale domstolen i Haag, og FNs sikkerhetsråd. Og så kommer jeg til, ja, men hva med det argumentet, hva med det argumentet, hva med det argumentet, men alle argumentene sett på og avvist. Så vi kan, jeg ønsker ikke å gi noe legitimitet til disse argumentene som du kommer med, jeg kan godt gå inn i det, hvorfor ikke det viktig. Poenget at det vurdert av judisielle organer, autoritative organer, og avvist en etter en. Så du finner ikke noe uttalelse fra FNs sikkerhetsråd, du finner ikke noe uttalelse fra noen norske domstoler, du finner ikke noe uttalelse fra Sikkerhetsrådet som tilsier at det noe tvil om det jeg sier nå. Det mitt poeng. Jeg tror Hatlem, bare vent litt. Jeg skal bare rydde litt for lytterne og seerne, bare for å oppsummere det litt sånn i enkelthet, så tror jeg at debatten stopper opp ved at du, Hatlem, mener at man bør gå lenger tilbake enn det norske myndigheter gjør, og så gå grundigere inn i det enn det Kravik sier, at ja, men man kan vise til FN og uttalelser og avgjørelser, og man kan legge det til grunn, mens du, Hatlem, mener at nei, vi kan ikke legge det til grunn, vi må gå enda lenger tilbake, vi må ta en selvstendig vurdering på dette. Jeg tror det det som på en måte hovedtrekket i forskjellen på synet deres på folkeretten, derfor vi ikke kommer noen vei, fordi det helt forskjellig hva man mener at skal legges til grunn. Men Hatlem, jeg har bare lyst til å spørre Kravik. Jeg tar to minutter, Hatlem, og så skal jeg spørre Kravik. Du kan si det som veldig viktig, som gjentatt til Kravik. Altså, når han snakker for eksempel om den internasjonale domstolens avgjørelse av 19. juli 2024, så har ikke de gått inn i dette her. Det jo det som poenget, Kravik. De får et spørsmål om de rettslige konsekvensene av okkupasjon og langvarig bosetting i Palestina og sånn, men de går ikke inn der. De vurderer ikke Sanremo-resolusjonen, Palestina-mandatet, juris posedetis, juris og så videre. Så jeg vil gjerne vise meg det. Les opp fra høringsnotatet nå, og så vis til at dette her behandlet og så videre. Men jeg kan ikke se at det gjort det, og det det feilene. Man kan ikke, man kan ikke hoppe på Sikkerhetsrådet eller
på de andre når ikke de ikke sant, vurderer det. ja, Kravik? men det viser dette her var egentlig en grei oppsummering, Henrik, som du hadde der. Jeg tror den er nok så rimelig, men mitt poeng er bare at det er ikke to sider av samme sak, dette her. Det er ikke en side som sier at ja, jeg mener at man må se på domstoler og så videre, mens du mener at man må gå lenger tilbake i tid. Det blir, hvis man skulle holdt dette debatten på nasjonalt nivå, så vil det være som å si at jeg vil at man skal se på hva Høyesterett har sagt, og så kommer Hadlem som er jurist og sier at ja, men Høyesterett vurderte ikke det, og heller ikke det, de gjorde en dårlig jobb. Sier Hadlem. Men poenget er at det er jo det man må etter hvert her må argumentere med, at alle har misforstått. Ikke bare har FNs sikkerhetsråd misforstått, men også FNs øverste domstol har misforstått, norsk høyesterett har misforstått, Storbritannia, Frankrike, Tyskland, Italia, Norge, Sverige, Danmark, alle har misforstått. Ikke sant? Og da blir dette absurd. Det er mitt poeng. Kravik, nå går vi tom for tiden. Jeg lurer på om jeg har lyst til å invitere dere til en runde 2 videre på dette for å komme inn på flere ting hvis dere har mulighet, fordi her ble vi stående på dette temaet, men jeg har lyst til å snakke om selve lovforslaget i seg selv også, men jeg tror det var nødvendig å ta denne her først, fordi det ligger jo der som en sånt fundament for å komme forbi, men bare helt på tampen. Dette lovforslaget er jo egentlig rettet mer mot nordmenn enn det er rettet mot Israel på en måte, fordi det vil jo få konsekvenser for nordmenn. Altså blir det karikert å si at dersom dette lovforslaget går igjennom, og så kjøper en nordmann en vinflaske eller en pakke dadler fra disse bosettingsområdene, så ryker han inn i fengsel på en måte. Hva blir den praktiske konsekvensen for en nordmann som handler med en bosetter? Nei, altså det er riktig det for så vidt at det lovforslaget forbyr, det er å handle med varer fra bosetningene, og så vil det være naturligvis avgrensningsspørsmål som må foretas, men i prinsippet så er det det som er gjort straffbart, og så er det helt opplagt sånn at en pose dadler vil ikke resultere i fengsler, men dette er jo ting som nordmenn hele tiden må følge med på. Det er også sanksjoner med tanke på kjøp av russiske produkter og produkter fra andre land som vi mener begår omfattende brudd på folkeretten. Men det er viktig også å huske på at dette lovforslaget rammer ikke kjøp av dadler fra Israel. Altså dadler fra Israel, det hilser vi velkommen. Vi ønsker et sterkt Israel, vi ønsker et moderne Israel, et Israel som opptrer i tråd med det som alle etter hvert er enige om er deres folkerettslige forpliktelser. Og så ønsker vi å underminere de delene av Israel som vi mener begår brudd på folkeretten, og som underminerer israelsk sikkerhet. Og det er det vi forsøker å ta til orde for gjennom dette forslaget her også. Kan vi gjerne en annen gang snakke litt mer om forslaget, og hvis vi gjør det over sommeren, så har det kanskje vært på høring, og da vet vi litt mer om hvordan det også har gått, så det kan jeg gjerne være med på. Ja, supert. Noen siste ord fra deg, Hatlemo, før vi må runde her. Vent litt, så jeg må skru ned en lyd som kom inn i øret mitt, så beklager. Ja, skal vi se, der er jeg tilbake. Dessverre så mistet jeg lyden litt her, men det som jeg reagerer litt på også i forhold til forslaget, det er jo at dette med egnethet, altså det som regjeringen ønsker, går det ut fra Kravik, det er jo at det å få en tostatsløsning, og at dette her forslaget skal bidra til det, og til fred selvfølgelig. Og jeg har ingen grunn, jeg synes Kravik er en god mann, virker i hvert fall sånn, og jeg har ikke noe imot det Kravik og sånne ting, så for all del, det er ikke på det planet, men vi har en saklig og god diskusjon her, og det setter veldig, veldig stor pris på at du stiller opp i. All ære til det, Kravik. Men det som jeg kanskje må også påpeke, som en av de tingene som jeg legger merke til, det er at her er det på en måte, man søker å skaffe fred, og man søker å bidra til en tostatsløsning. Men jeg må jo si det med at når jeg har holdt på med dette her i 15 år nå, og skriver bok om det, sånn, så vet jeg så alt for godt at dette her vil medføre det motsatte. Du kan si at man går inn i dette her, og man på en måte Israel, hvis dette her blir, sånn som jeg skjønner, så er det de grønne linjene fra 1949 som skal være de nye grensene og så videre. Det er jo uklart, men det ser sånn ut. Altså
såkalte 1967-grensene. Og det innebærer at hvis man overleverer disse områdene i Judea og Samaria til disse her palestinerne som har angripet gjennom alle år i Israel, så tenker jeg at for Israel så dette helt klart en eksistensiell kamp. Og de vil jo aldri, de har fått nok av angrepene fra Hamas i 2008, 2009, 2012, 2014, 2021, 2022 og 2023. Denne gangen har Israel lært, og de vil aldri tørre, og for de det som sagt en eksistensiell kamp hvis de leverer de områdene fra seg. Slik at dette bare med på å belønne egentlig det jeg vil kalle, for unnskyld meg Kravik, men terror. Og jeg vil si at hvis Israel skulle gå med på noe sånt, og gi land som så militært strategisk viktig for Israel, så ville det være egentlig å signere sin egen avvikling, egentlig, dessverre. Da må vi runde av hvis ikke Kravik vil ha noe siste ord på det. Ja, jeg bare sier takk for en god diskusjon. Når det gjelder det siste her, så var kanskje det et slags sånn preludium for en ny diskusjon da, fra Hatlem her. Fra vårt ståsted så dette helt klart, som jeg har vært inne på tidligere. Disse bosetningene folkerettsstridige. Det 700 000 bosettere som på palestinsk territorium. De har ikke noe grunnlag til å være der. Og det omtrent ingen stater som av betydning som anerkjenner at de har en rett til å være der. Så vises det her til diskusjoner om tostatsløsningen, at man har hatt anledninger tidligere til å inngå en avtale, og så videre, og så videre. Her kan vi ha ulike syn. Vårt syn på dette området jo også helt klart. Men det ingen tvil om at disse israelske bosetterne, de har ikke noe rett til å være på Vestbredden. Det en folkerettslig helt klart grov overtredelse. Det et samstemt internasjonalt samfunn enige om. Ikke bare man enig om at det en overtredelse, man også enig om at man kan ikke bidra til det. Dette Norges regjerings syn og forsøk på å bidra til det. Og så vi naturligvis veldig tydelige på, der kanskje vi skiller oss fra enkelte andre, vi veldig tydelige på at vi anerkjenner fullt ut Israels rett til å beskytte seg selv. Israel har en klar sikkerhetsinteresse i å verne om egne landegrenser, men all empiri, all historie tilsier at når man står på andre lands territorium over tid, og ikke bare står der, men utvider sin egen tilstedeværelse, da får du ekstremisme og terrorisme i retur, og det det som skjer på Vestbredden, det som har skjedd på Gaza. Og derfor så gjør Norge det vi kan sammen med våre partnere for å bidra til at det ikke skal skje videre. Og så må jeg bare si at jeg veldig glad for oss at vi kan ha disse diskusjonene. Jeg vet at veldig mange av de som hører på deg, Henrik, ikke nødvendigvis enig med det jeg representerer og står for, og det helt greit. Men jeg tenker at det veldig viktig, som vi startet med å si, alle tre egentlig, at vi må kunne snakke sammen. Og så får vi tåle å være litt uenige. Det bare sunt i et demokrati. Helt enig. Ja, men det supert. Veldig bra. Takk for nå, og god sommer. Så håper jeg vi ses igjen til en neste runde over sommeren. Takk til deg, Andreas Motzfeldt Kravik og Ragnar Hatlem. Hei, kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til Vipps-nummer 82 32 78. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk.